Når du er liten på Svalbard og har tenkt å bevege deg uten foreldre, så er verden ganske liten. Ingen isbjørn å se heller. Hvis du skal noen plass, så er det med voksne som bærer våpen. For meg så er det jo på en måte ikke noe rart i det. Du synes det er gøy å være på tur med meg som har våpen? Ja! Ingen fangst. Ingen spor heller. Ingen spor? Nei. Om noen uker så blir jeg jo 16. Det gir veldig mange nye muligheter. Det blir skummelt, ja. Jeg har ikke tenkt å forlate dere helt, altså. Her ligger den. Grattis. Tusen takk. Skal du klare å bære denne reven din selv, eller? Så kan jeg slappe av litt.